Vi har rett og slett en liten overraskelse til deg her I kveld. For vi har nemlig invitert søstrene dine. Så stolt! Det var veldig fint. Har du klugget på koken, eller har du... Koen skal hilse fra koen. Ja, det dialekt. Skjønner. Det sikkert det ingen som klarer å etterligne den der dialekten. Det var viktig er det for deg med familien at de kommer og støtter opp her? Det jo veldig viktig. Det betyr jo mye. Er det en stemmer en femmeste ute I løypa, så det de stemmene der. Men ikke femmeste nå, første femmeste. Det bare vi som skjønner. Ja, det godt å tro verset jeg sa. Hva for verset jeg sa da? Ja, så du var jo veldig beskjeden på egne vegne I stad, synes jeg, med ett individuell gull som var målsetningen. Tør du å være litt ærligere nå som du har familien ved siden av deg? Nei, jeg står fortsatt med det, jeg sa I stad, så det bare ett? Ett gull, ja. Du sa sju til oss, sa sju! Ja! Null til Bjørgen! Null til Bjørgen! Ok, Therese til slutt. Det noe siste nytt? Det litt sladder å komme med fra utøverhotellet nå kvelden for kvelden? Eller kvelden for dagen? Lite sladder, altså. Ja. Jeg tror mange litt nervøs. Ja. Stoggova har tannpussen I går, da. Ja. Og I dag så gikk jeg fra rommet uten å skru av lyset. Ja, crazy tisdag. Ja, det crazy greier.